Hei sann, i dag så tenkte jeg å vise hvordan vi bytter trykkpute på gamle 8-sporskassetter. Hvis vi titter her så ser vi at den her gamle trykkputa her, den er ganske lurvete, og sånn blir den på alle 8-sporskassetter. Fordi at de er gamle, og den her skumgummiputa, den markner. Og jobben til den, det er å trykke båndet opp mot lydhodet i 8-sporspilleren. Når den her mister trykkevnen sin, så blir det dårlig trykk mot lydhodet, og det blir dårlig lyd. Sånn at dette er et must på stort sett alle 8-sporskassetter som har skumgummipute. Noen har en sånn springfjærpatent. Der er det ikke like nødvendig, men de aller fleste kassettene har skumgummipute. Sånn at jeg har en ny pute her. 3 stykker. Og så vil vi trenge skrutrekker. Er et bra verktøy for å få åpna de her. Vi kan ha behov for et sånn knivblad. Og vi trenger en pinsett. Det er kjekt å ha. Så skal vi se. Vi setter i gang. For å åpne den her, så er det om å gjøre å trykke i de her sånn. Der. Og da er det bare å åpne dekselet sånn. Og så er vi inne i det aller helligste, får man vel nesten kanskje si. Her er det ikke så mye å gjøre, fordi at her ser det jo egentlig overraskende rent og pent ut og ryddig. Vi ser jo det at hvis det hadde vært mye skitt her, så burde vi ha prøvd å rense en del av det. Nå er det, kan vi skyve den til sides, og så kan vi konsentrere oss om den her, fordi det er den her trykkputa her som vi skal konsentrere oss om. Ser sånn her ut. Se, jeg kan ta og at dette skal vises litt bedre, så kan vi ta litt hvitt papir. Sånn, tenker jeg. Der tenker jeg den vises litt bedre, og så gjør vi dette her sånn at vi kan ta for eksempel en pappplate, og vi kan bare ta og skufle av den her sånn. Og den her plastbiten her, den bør vi rense, og da kan vi for eksempel bruke rød sprit. Rød sprit, det er kjekt. Og i tillegg til rød sprit så er jo bomullspinner, det er en god venn å ha. Skal vi se. Hvis vi for eksempel da tar
Sånn. Da ser vi at den ren og fin. Ta og fjerne det her. Da den klar for ny trykkpute. Så kan vi bare gjøre det sånn at vi tar av den. Den det teip på. Klistrer vi den. Fint sånn, og så på midten cirka her sånn, tar vi skjærer et hakk. Sånn. Så kan vi ta og dra litt i den her sånn at vi får litt sånn glippe der. Så var det sammen med den her da. Tre den her. Sånn. Da ser det straks litt bedre ut. Den her har litt mer trykkevne. Her skal nok denne klare å trykke båndet mot lydhodet med litt mer power. Sånn. Og så med det samme vi så godt i gang. Så tenker jeg vel kanskje det at vi kan spandere på oss en ny metallteip her sånn også. Den pleier også å bli marken. Den ser ikke så verst ut her, men ja, det vel ikke så mye å spare på en 50, 60, 70 år gammel teip. Skal vi se, her tenker jeg vi gjør dette her så enkelt at vi tar en saks. Sånn. Og så gjør vi, pleier jeg egentlig bare å legge dem over hverandre sånn. Og så klipper jeg der. Dermed så skal de to passe helt perfekt over i hverandre. Og så har jeg jo et lite redskap her sånn da, som veldig kjekt. Men har du ikke det redskapet her, så det ikke egentlig umulig å få det til med rett og slett bare en teip. Hvis vi tar den her, sånn, og så klipper vi av en bit der, og så tar vi sånn, og så kan vi ta
Sånn, og dermed så legger jeg bare båndet ned på der sånn, og så gjør vi, tar vi den andre enden og får den til å matche sånn. Da ser vi at den ble trang og fin. Og så må vi da bruke saksa til å klippe endene. Sånn. Litt vanskelig å gjøre dette her mens jeg viser det på film, men der ser vi altså hvordan den nye metallteipen ble. Sånn, og så skal vi helst ikke ta for mye på det båndet annet enn akkurat der hvor metallteipen da. Så vi kan sånn nå, så kan vi ta surre den litt fra innerst til ytterst. Sånn. Så surrer vi bare Her kunne man med fordel ha brukt noen engangshandsker for å slippe å få komme borti båndet. Fettflekker fra fingrene ikke veldig god kombinasjon med båndet. Men sånn. Og dermed har vi en fullt fungerende 8-sporskassett som sannsynligvis vil gjøre nytten i mange år til fremover. Husk å like og subscribe denne videoen, og besøk vår nettside på stereo8track.com.